Hva liker jeg best med Skoda Octavia? For meg, kone, tre barn, god plass i bilen er kjempeviktig. Octavia er klasseledende. Firehjulstrekk er helt nødvendig for meg. Jeg reiser ofte på fjellet og trenger det for å komme meg frem. Jeg liker spreke biler. Octavia gjør forbikjøring til en lek med 184 hestekrefter og bra dreiemoment. Jeg synes det er kjekt å være ute i båt, og med Octavia så kan jeg dra inn til 2 tonn på kroken. Jeg hater å fryse, og med parkeringsvarmeren så er bil god og varm hver morgen. Det samme gjelder rattet. Det er ofte kø hjem fra jobb. Med adaptiv cruisekontroll så holder bilen selv trygg avstand til bilen foran og følger farten. Parkere bil i trange gater kan være en utfordring, men med både parkeringssensorer og ryggkamera gjør det enklere og tryggere. Når jeg kommer til bilen og hendene er fulle, kan jeg bare sveipe foten under støtfangeren, så åpner bagasjeromsluken seg. Jeg liker smarte løsninger, som frostbånd, iskrape og paraply. Når jeg kjøper bil, da vil jeg ha mest mulig for pengene og god kvalitet. Det får jeg med Skoda Octavia.